Hei alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg heter Camilla, og du ser på Camillas yoga. Vi har kommet oss i dag 22 av min 30-dagers spagat-challenge. Vi begynner å nærme oss slutten. Ta med deg et par klosser og et bånd hvis du har behov for det, eller hvis du har hatt behov for det de siste dagene. Og så tror jeg rett og slett at vi bare begynner. I dag så begynner vi en sittende stilling med beina i kors. Finner en rett ryggrad. Sett deg gjerne opp på noe hvis du har behov for det. Og legger hendene på knærne våre. Ruller skuldrene bak, løfter brystet, og vi trekker navlen inn. Lukk gjerne øynene. Så legger vi merke til hvordan vi har det akkurat nå. Legg merke til kroppen din. Merke til stemningen inni deg. Og legg merke til hvordan det er å være deg. Åpne gjerne opp håndflatene hvis du har behov for litt ekstra energi i dag. Ha hendene ned mot knærne hvis du har behov for litt ekstra bakkontakt. Åpne opp øynene. La hendene komme ned. Vi puster inn. Venstre hånd kommer opp og over. Og vi puster ut til senter. Inn her og ut over. Inn til senter. Ut over. Og inn. Og ut. Kommer tilbake til senter. Hendene foran oss. Vi puster inn for lenge. Puster ut, kommer frem og ned. Kom så langt du kan med en rett ryggrad. Vi kjenner at du åpner opp i hofta på det benet som er fremst i indianerslutningen vår. Og vi bare henger her. Vi kommer tilbake igjen, og så bytter vi ben, bakerste fot kommer frem, fremste fot kommer bak herfra, så puster vi inn for lenge, puster ut, kommer frem og ned. Vi kommer tilbake til senteret. Herfra skal vi komme over på halve fire. Hendene rett under skuldrene. Knærne rett under hoftene. Og så puster vi inn. Svaier. Ser opp. Puster ut. Krummer. Se mot navlen. Puster inn. Svaier. Brystet frem. Puster ut. Krummer. Trekker halebenet under oss. Puster inn. Da kommer vi tilbake til senter. Krøller tærne under og begynner å bevege oss tilbake til hunden. Som ser ned, begynner å gå hunden. Vi kommer til senter, puster inn, ruller oss frem til en høy planke, puster ut tilbake til hunden som ser ned, puster inn, høy planke, trekker navlen inn, strammer magen her, og ut, høy planke. Fortsetter her.
Derfor så går vi frem til. Hopper frem til hendene. Bøyer venstre kne og pusser ut høyre hånd. Til taket, puster inn til senter. Ut. Bøyer venstre kne, venstre hånd i tak. Og vi fortsetter her. Lar overkroppen henge, slipper hodet, vi ruller hele veien opp, puster inn hendene til taket, ut hendene foran hjertet, åpner opp, trekker navel inn, puster inn, kommer opp, puster ut, stuper frem og ned, bøy knærne hvis du ønsker, puster inn, forlenger, ut, henger håndflatene i gulvet, gå tråd eller hopp tilbake til planke, puster ut, og inn. Og ut. Fem pust. Presser inn høyre benet til taket, bøy kneet. Ta med foten frem, legger hele leggen ned. Strekker bakerste benet, vi løfter overkroppen opp, puster inn her. Ut, kommer. Frem, og så blir vi her, bare kjenner at vi begynner å åpne opp i fremste benet vårt. Fremste hofta her. Jeg beklager altså at det er litt lyder fra utenfor. Det har blitt en byggeplass ved Nina her. Dessverre. Men vi gjør så godt vi kan å redigere de verste lydene vekk. Hendene under skuldrene, tærne i gulvet, og vi kommer tilbake igjen. Puster ut. Bytte ben. Venstre. Ta med venstre benet ned. Legger hele leggen ned. Strekk bakerste benet, så løfter vi, og så puster inn. Og puster ut. Hendene i skuldrene kommer tilbake igjen i bunnen, som ser ned. Og vi skal gå, tro eller hoppe frem til hendene våre. Puster inn, forlenger, ut, henger, og så ruller vi hele veien. Åpner opp, puster inn, hendene opp i taket. Puster ut, stuper frem, hele veien inn. Inn, forlenger, ut, henger. Gå, tråd, hopp tilbake. Halvveis ned. Hele veien opp. Og tilbake. Puster inn, høyre ben opp i taket. Bøyer kne, tar med benet frem. Puster foten mellom hendene, venstre kne i gulvet, vi kommer hele veien opp, holder her.
Kjenner at vi drar litt her nå. Begynner å strekke den ene og den andre siden. Kjenner at vi åpner opp fremsiden av venstre hofte. Hender ned venstre hånd. Innsiden av høyre fot, høyre hånd i taket. Høyre hånd kommer ned. Vi kommer tilbake her, og vi puster ut og inn. Og ut. Løfter venstre benet opp. Ta med benet frem. Plasserer foten mellom hendene. Synker høyre kne ned. Puster. Inn kommer opp og ut. Synker ned. Blir her. Kjenn at du drar litt fra side til side. Høyre hånd i gulvet. Venstre hånd i taket. Venstre hånd ned. Kommer tilbake til planke. Og herfra kommer tilbake til hunden som ser ned. Gå et skritt nærmere hendene dine. Fem pust. Løfter høyre benet til taket, bøy kneet, ta med benet frem. Foten mellom hendene, venstre kne i gulvet. Åpner opp her. Venstre hånd utsiden av høyre kne. Høyre hånd bak, og vi synker. Inn i hofta. Høyre hånd på venstre lår. Venstre hånd i taket. Kommer opp med begge hendene. Hendene kommer ned, vi fletter fingrene i hverandre. Roterer skuldrene bak og kommer hit. Trekker navlen inn, hendene vekk fra rumpa. Slipper hendene, og vi henger her i fem putt. Hendene i gulvet, puster inn, puster ut, skyter oss tilbake, puster inn, kommer frem, ut og opp, inn. Kommer ned. Skyter oss tilbake, venstre hånd i gulvet, høyre hånd i taket. Kommer ned hele veien frem, hendene i gulvet, så vi kommer tilbake til en planke, og vi kommer halvveis ned. Trekker oss frem. Og ut. Tilbake. Venstre fot av bøy kneet. Ta med foten frem. Senker høyre kne. Gulvet kommer opp. Og vi synker ned her først. Åpner opp. Legg noe under kneet hvis du har behov for det. Høyre hånd. Innsiden av venstre. Nei, utsiden av venstre kne. Venstre hånd tilbake.
venstre hånd tar tak i høyre lår. Høyre hånd i taket. Venstre hånd opp. Begge hendene igjen. Og vi henger her i fem pust. Hendene med og puster inn. Puster ut. Skyver oss tilbake. Puster inn. Og ut. Gjør denne her fire ganger. Og denne gangen blir vi her, høyre hånd i gulvet, venstre hånd i taket. Kommer ned hele veien frem, hendene under, kommer tilbake til planke, vi puster ut og inn. Og ut. Inn i hunden. Og herfra skal vi gå, trå eller hoppe. Men puste inn for lenger. Ut. Bøy knærne dine. Kommer ned. Så bare slipper vi her nå. Hold knærne litt bøyd. Nå så ruller vi opp. Hendene hele veien opp i taket. Og vi puster ut. Hendene foran hjertet. Herfra åpner vi opp hendene i siden. Gå føttene sammen, så tar vi et skritt bak med høyre ben. Popper hofta ut på høyre her. Holder for lenge. Puster inn hele veien frem. Og ut kommer ned. Kanskje du velger å bøye og strekke litt grann her. Eller du bare holder her. Sender den venstre hofta bakover. Ta med høyre hånd ned. Skifter vekten over på venstre tær. Kommer opp på tærne her. Høyre hele gulvet. Venstre hånd på innsiden av venstre ben. Og vi strekker høyre hånd til taket. Og høyre tær. Så legg merke til høyre fot her nede nå. Vi har fått litt sol inn til og med. Puster inn, over og ut på andre siden. En dag det er sol i oktober. Nei. Kommer over på venstre. Og igjen til høyre. Hendene i gulvet. Vi kommer opp. Plasserer høyre fot mot baksiden av matta. Så vi skal gjøre trikonasana på høyre side. Poppe venstre hofta ut for lenge. Og kommer ned. Vi kommer hele veien opp. Alle tærne inn. Hendene ut. Litt bredere bein her. Hendene inn. Puste ut. Inn for lenger. Puster ut. Fremholder her. Albuer og skuldre bakover. Kanskje kjenn at du flyter litt her. Bøyer ett og ett kne, men tærne peker inn. Hælene peker ut. Hendene ned, og så går vi over til venstre. Ser om vi kan få tak i venstre ankel med høyre hånd, og strekker venstre hånd i taket. Puster inn
over og ut. Andre siden. En gang til. Kommer ned, puster inn, forlenger, ut, henger. Denne gangen åpner vi opp venstre tær. Vi skal ha venstre, høyre hæl litt bakover. Vi synker inn i venstre kne, og vi kommer hele veien opp. Så vi har litt bredere bein nå enn i trikonasana. Vi finner skriger 2, åpner opp i venstre hånd. Puster inn, kommer opp. Ut, kommer ned hit. Puster ut, forlenger. Inn, ned her. Puster ut. Og inn, og vi puster inn her nå. Send masse energi ned bakbeinet. Forleng gjennom hele høyre side av kroppen. Bruk en kloss inn i venstre hånd hvis du ønsker. Og vi kommer hele veien opp. Og vi bytter side mot høyre. Synker inn i høyre kne her. Åpner opp i høyre hånd. Vennlig kriger, og vi kommer ned. Og vi strekker ut. Puster inn, kommer ned. Så hånda kan enten være rett opp, eller forbi deg. Synker ned her. Kommer hele veien til kriger. Og vi kommer med tærne inn, hele ut. En gang til, hendene i siden, løfter brystet opp, puster inn. Form på under deg, og puster ut fra hofta. Kommer hele veien ned. Så jeg kommer til å hoppe litt bakover her nå. Men det trenger ikke nødvendigvis dere gjøre, så dere kan gå hendene forover. Og så skal vi på en måte ta, det er liksom på en måte en downward facing dog, men med beina fra hverandre. Tærne inn, hælene ut. Prøver å sende brystet igjennom, sende masse energi ned tærne her. Kanskje du vil komme opp, og tærne puster inn, og puster ut når du sender hælene ned. Så sender du halebenene opp. Holder her. Kommer tilbake. Hælene kommer inn. Tærne er ut, og vi synker inn i gudinneposisjonen. Åpner opp her. Så vi kjenner at vi bare sveier litt fra side til side. Jeg presser knærne ut med armene mine. Sterke armer, ryggen er rett. Kommer til senter, venstre hånd her. Høyre hånd til taket, kommer til senter. Og overpuster ut. Siste gang. Og så blir vi i gudinne, en lav gudinne her. Kanskje du velger å sveie fra side til side, gjør den dynamisk. Kjenner at du presser knærne ut med armene, kommer til senter. Tærne inn, hælene ut. Venstre hånd rett under brystet ditt. Høyre hånd til taket. Prøv å ikke skyte hoftene mot høyre nå. Popp dem tilbake. De skal være i senter. Og kommer til. Bak med høyre hånd. Venstre hånd i taket. Kommer ned. Og så finner du din maks her. Så vi puster inn, forlenger. Ut, kommer frem. Og ned, og vi holder i 5 pust. Inn, forlenger. Og vi kommer
frem mot venstre, setter høyre kne i gulvet, og ser om vi kan få høyre albue ned, eller så blir vi her. Så vi er på innsiden av venstre ben, kanskje høyre hånd tar tak i venstre fot, og vi sender venstre hånd til taket. Vi kommer ned, setter oss tilbake på høyre hæl, puster inn, forlenger, ut, kommer frem, holder i fem pust. Kommer hele veien frem, tilbake til en plank, og vi bytter en høyre fot på utsiden av disse hendene våre. Ser om venstre hånd kan komme ned for tak i høyre fot, og strekke oss opp. Det er ikke et must, du kan være bare på hendene dine, eventuelt bruke en kloss under venstre arm her. Kommer tilbake herfra, skyter vi oss hele veien tilbake, puster inn, forlenger, ut, kommer frem. Herfra finner vi en sittende stilling med beina i kors. Kanskje du velger å ta en halv lotus, plasserer ene foten på innside lår. Eller du kommer til full lotus, hendene på knærne, lukker øynene. Legg merke til hvordan kroppen din føler deg. Tusen takk for i dag. En litt kortere session her. Jeg beklager lydene utenfor. Jeg håper vi har klart å redigere vekk så mye av utendørslydene som mulig. Gi gjerne videoen en tommel opp. Tusen takk for tålmodigheten. Gi gjerne kanalen min en liten subscribe. Hjelp meg masse. Og så håper jeg vi ses i morgen for dag 23 av min spagat-challenge.